Robert Vesterlund Arnli, Morten Ugle, Marius Lydvo Vikan, Jon Bjørtoft, Morten Eidsmo, Niklas Per Hansen, Emil Andersen, Jørgen Leikvoll Nordby, André Kyo Kiltnes, Daniel Rabago Gimnes. For Åsgutten stille Iver Hegge, Frode Reinås, Anders Nesjø, Magne Kristiansen, Robin Engan Vekre, Jon Kristian Ibe Husby, Kevin Kvamvold, Mats Jørgen Nesjø, Kasper Olsen, Thomas Dørdal, Isak Reinås, Rune Borkan Jonsen, Sander Reinås, Jon Erling Vannbakk, Ronny Berg, Gisle Øyen Olsen, Jon Daniel Storborg, og Alkindi Kim Hansen. Thank you.
Øyemyra. 1-0. Niklas Per Hansen som skårer. Thank you.
Foreløpig telling viser 319 tilskuere. Thank you.
på ved siden av hall i kiosken. Der det også mulig å få kjøpt supporter-effekter, skjøp for forskjellig.
Og da var det utdeling til årskuddene. Hanne Kristiansen. Og da går jeg og skutten opp i 2-1! Thank you.
Føringa står da med Kasper Olsen.
Og da blir det skåring på straffe. Kevin på mål. 4-3. Og skutten! Come on.
har du redusering til Remi da. Det 4-2 med Morten Ugle. Thank you.
Da var det redusering. Til Remirøyan. 4-3. Men Torstein Nordby. Thank you.
Nå går Åsgutten opp til 5-3! Jon Erling Vannbakk, som skårer.